Funnet en ettøre Oscar den andre fra 1891. Og nå har vi gått rundt i en og en halv time. Har ikke funnet så alt for mye, men Oscar den andre 1891, ettøre her, og en knapp har jeg funnet som jeg har sett bilder av tidligere. Og et par sånne her blykuler. Men det er ikke så mye å finne her, så hopper på noe bedre snart. Det er gjort et til funn. Jeg tror det er en del av en lekepistol. Jeg er litt usikker. Det som mønster her er blomstermønster. Ettøre Oscar den andre, 1891, den viste vel i stad. Og to blykuler. En vanlig flat button, som jeg kaller det. En knapp som ikke har noe spesielt mønster på seg. En knapp som har blomstermotivmønster. Og ja. Og så var det egentlig bare det minst spennende av alt. En vanlig norsk enkroning fra år 2000. Så det var det. Det var ikke så mye funn i dag, dessverre. Og men jeg håper dere likte videoen. Det blir ikke så lang video, dessverre, men jeg skal prøve å mekke den ut av det. Vi prates. Ha det bra.